Gratulerer så mye med seier. Hvordan føles det? Det føles alltid bra med seier, uansett hva det er for noe. Hvordan var turen over fjellet? Nei, vi har ikke så langt over fjellet vi da. Vi kjørte fra Pellestova, men det var veldig bra. Det var litt kaldt med start, føles sånn, men med en gang vi begynner å sykle, så er det veldig bra. Fint vær. Møtte du på noen utfordringer? Nei, det var etter hvert var det ganske mye ryttere som vi tok igjen, men det ordnet seg veldig bra. Ikke noen episoder som var farlige eller noen ting. Så veldig bra. Har du syklet halvbirken før? Nei, første gangen. Men helbirken mange ganger. Anbefaler du halvbirken? Ja, for folk som synes helbirken er en stor utfordring, så er dette et mye bedre alternativ, ja. Hvorfor syklet du halvbirken i år hvis du pleier å sykle birken? Jeg hadde ambisjoner om å gjøre det veldig bra i helbirken, og bedre plasseringer i fjor, og så stitt jeg litt med onde bein, og da tåler beina mine litt over en time, men ikke tre timer. Så det var gøy.